Hei, lurer du på om du skal melde deg inn i Bygdekvinnelaget? Da skal jeg gi deg noen gode grunner til hvorfor akkurat du skal gjøre det. Du får treffe mange fantastiske, nydelige, rause bygdekvinner. Du får utvide nettverket ditt, blitt kjent med nye folk. Du får en god mulighet til å bli kjent i bygda di. Og du får være med og skape trivsel i bygda di. Du får være med og lære deg om tradisjonsmat, tradisjonshåndverk. Og det er viktig å ta vare på tradisjonene som vi har her i Norge. Ikke minst så får du være med å dele kunnskapen til store og små om dette med å ta vare på naturen, hvor maten kommer ifra, og rett og slett hele samfunnet vårt. Å skape trivsel i bygda er viktig, og det er alle sitt ansvar. Så meld deg inn, så er du med. Å melde seg inn i et bygdekvinnelag er veldig fint når man er ny i en bygd. Man blir kjent med mange fine personer, likesinnede personer, får dratt på masse fine turer, lært mye, finne på morsomme ting.